Det er alltid mye som skjer på uhørt, og ingen dag er lik. Men min dag derimot ser mer sånn ut. Hei, en kopp kaffe takk. Dette er min faste plass. Her sitter jeg så å si hver dag jeg sitter ute på uhørt. Og alle vet at dette er min plass, og de som jobber her, og de stamgjestene som går her. For det har bare blitt min plass. Så, utfordring til meg selv. Teste ut nye seter her på uhørt, og finne ut om jeg kanskje går glipp av noe. Jeg heter Siri, og det er min plass.